Yo! I dag sitter gutta bak dommerpanelet. Her skal vi på avhør med 5 tilsynelatende sexmaskiner. Målet vårt blir å finne ut hvem bedrageren er, og dermed hvem som er jomfru. Episoden er sponset av Fun Light og Big One. Jeg tror vi skal se litt av en bande som kommer hit nå. Det er en bukett mennesker, ja. En interessant bukett. Tror du vi ser mye, på en måte, ikke så attraktive mennesker? Eller mer sosialt awkward mennesker? Jeg tror det kommer til å være jævlig åpenbart hvem som er jomfru. Jeg kjenner lusa på gangen. Jeg vet hvem som knuller og ikke. De som puler mye, jeg viber med dem med en gang. Kjører Minecraft-capsen bak frem, da. Kjører creeper-outfit. Vi gjør det ikke så lett for oss. Det er ikke åpent. Skal vi finne ut hvem som har pult, eller hvem som ikke har pult? Nei. Jeg tror i hvert fall det er en her som har pult jævlig mye. Ok, så skal vi omtale de som nummer 1 til 5 da? Begynne med venstre, liksom? Jeg tenker med en gang at alder kan spille inn her da. Så han i midten er kanskje... Han har hatt flere år på seg. Ja. Men så er det sånn, jeg føler hvis du krysser 27-28 uten å ha pult, så er det sånn, nei, nå gir jeg opp. Men jeg bare er så spent på å bare høre en lyd fra hver av de her. Hvordan høres de ut? Ja, vi kan jo begynne med nummer 1. Hva heter du, og hva driver du med bak kort? Jeg heter Simen, kommer fra Skedsmokorset og jobber fullt som driver med kranbil. Han der har jo piercing i kuken. Han er erfaren som bare rakker. Kjører kran i ukedagen og kran i helgen. Og du til nummer 2? Jeg heter Herman Fanheim. Jeg er 19 år og studerer til å bli engelsk og spansklærer. Ja. Nummer 3? Jeg heter Knut André. Jeg er 58 år. Jeg er fra Østfold. Har du barn? Nei. Har du barn, så har du masse Jeg prøvde å beite den ut, da. kjapp, ass. Prøvde å beite den ut på. Ok, neste. Daniel, jeg er 30 år, kommer fra Stavanger og jobber på Godt Levert og Budonna. Jobber på Godt Levert, men har ikke levert, si. Nummer 5. Kanskje jeg er godt levert, hvem vet? Ja. Jeg heter Marie. Jeg er 25... Nei, vent. Har jeg blitt 25? Nei, jeg er 24. Jeg har ikke blitt ennå. Og jeg jobber i sykehjem og hjemmetjeneste. Føler jeg er sånn knyttet til naturen, og dem er litt sånn sensuelle. Dem ligger ofte. Ja, tror jeg. Trær. Der er det litt sånn, de drikker litt vin ute i naturen og koser, og så kjører. Hvis vi kan få et felles svar fra alle samtidig, dere har pult. Nøler litt i midten der! Jeg er ganske selvsikker på Simen, var det det? Ja. Jeg er ganske selvsikker på at han har dyppet laksene. Hva slags bil kjører du, Simen? Volvo, V90. Ja. 390, ja. Ja. For da får du Skedsmo på korset, liksom. Ja. Han er nummer 1. Kan du beskrive lukten av det kvinnelige kjønnsorgan? Ja, det føler jeg kommer veldig an på kvinnen. Da. Selvfølgelig kjører jo en som er ren og pen, så lukten vanskelig å si. Søtt, kanskje. Jeg vil helst holde meg unna noe som er i nærheten av de av brødskiva, for å si det sånn. Ok, nummer 3. Kan du fortelle meg hvordan du mistet jomfrudommen? Ja, det var tilfeldigheter. Det var sånn jeg var på en annen moro. Jeg jobbet til sjøs. Jobbet til sjøs, ja. Hoder med andre ord. Fiskerne, de har satt den. Det var tilfeldighet. Det var litt bølge som kom der, og så bare plutselig ramlet jeg. Plutselig fløy laksen inn. Du er fisker, altså? Nei, jeg er størmann. Ja, ok. Styrmann, ja. En god sjømann har jo i hver havn. Det var ikke på den måten. Nei. Det var blant de ansatte. Oi! Jeg synes det høres ut som en sann historie, men. Jo, det er liksom så spesifikt. Ja, det blir litt for spesifikt at det er ljug. Og jeg tror ikke du drar på og ljuger heller. Nei. Du slår meg ikke som typen. Jeg kan ikke det. Jeg er størmann, så var jeg ærlig. Ja, det tror jeg faktisk det er veldig på. viktig. Ja, det tror jeg på, jeg også. Ja, hvordan... Hvis du skulle gått litt i detalj på den kvelden eller dagen du mistet jomfrudommen, kunne du dratt oss gjennom... Ja. Jeg var sånn 10 år. Så nabojenter. 10 år? 10 år gammel! Så hadde vi litt sånn sleepover da, og så lekte vi litt sammen, og så bare... Vet du hvilke alder folk pleier å miste? Nei. Nummer 2, hvor mange har du penetrert? 2 har jeg penetrert. Samme dama? Det var digg, ass.
Ja. Ikke samme dama. En one night stand, og en som er fortsatt sammen. Ok. Hva heter du? Hun heter Sara. Hæ? Sara. Nøla litt på essen. Hvem skal vi velge, da? Jeg tenker nummer 1 føler jeg har pult. Ja. Jeg stemmer nummer 1. Jeg stemmer nummer 1. 2 helt klart. Ja. Nei, jeg tror begge er safe der, ass. Men nummer 1. Ja, jeg sier nummer 1, jeg også. Gutta, du ser på gangen at han kan være jomfru. Runde 2. Jeg tenker vi må utspørre nummer 5 litt mer, ja. Enig. Har du noen preferanse? Eller hvor mange har du pult? Kan jeg spørre deg først? Jeg har pult 5. Men faen, kan vi få den mikken litt lenger opp, eller? Det er jo foran trynet hennes. Fy faen, da. Bare et sånn kontrollspørsmål for å få litt mer detaljer på bordet. Foretrekker du stor kuk? Eller på den mindre siden? Heller litt mindre. Ja! Ok, da. Det er jo ikke så vondt hvis det er for stort, liksom. Bedre med en liten kjapp enn en stor og slapp enn, eller hva, Henki? Og så handler det mer om hvordan man bruker den, enn hvor stor den er, liksom. Hvordan har du villet holde i en penis? Jeg holder den som vanlig hvis du skal runke, liksom. Er det det? Hvordan er det du holder dine? Er det sånn, eller? Ja, men jeg er jo ikke jomfru. Ok, nå er vi inne på teknikk her. Nummer 3, kan du vise oss, illustrere en bra fingreteknikk? Ja. Nummer 3? Ja, det er han, ja. Ja, nummer 4, vent da. Nummer 4. Han kjører metooken. Han kjører Velociraptoren. Ja, der er med den også, ja. Det er gravmaskinen. Han ser litt usikkert på oss, da. Men ok, boys, vi må prøve å komme til noen konklusjon her. Jeg må bare høre først, kjapt med førstemann. Kan du beskrive første affæren? Det var på russeslipp til venninna av meg, så det ble et one night stand, da. Jeg hadde faktisk kondomen på innerlomma, for jeg tenkte, i dag er dagen. Da var jeg jo 18 år. Da var 18 år føler man litt press, ikke sant? Så da satt jeg ved siden av en dame som het Maren. Fikk aldri etternavnet. Blir litt hot. Og så likte vi hverandre og begynte å kline litt og sånn. Ja. Og så gikk vi opp på soverommet på den festen og på det slippet. Og så skjedde det som skjedde da. Badonkadonk. Nei, ikke sant, siden jeg er litt lav, så tenkte jeg sånn, hva faen, hvilken stilling skal jeg kjøre? Så jeg fikk veldig mye energi i meg, så bare lå hun på ryggen og sa nei. Hun ble ligge på magen, så dro jeg over. Og så ble det en doggy, og så bare Jeg solgt et tur. Jeg tror man gjør det. Stående doggy. Stående doggy. Nei, ikke stående. Hun lå flatt. Så får pulte meg her, da. Første gang du pulte, så var du rett på det å spinne damer rundt. Ja, måtte faen, tenkte jeg å få rundt. Jeg synes det høres ut som en historie du har øvd på omtrent. Ja, det er det jeg også, der er jeg også her. At jeg synes det er litt for sykt å være første gang. Og jeg kan alle dere som har Android-telefon bare rekke hånda i været. Jeg skjønte. Ok, da var... Ok, vi har i hvert fall 2 veldig sterke kandidater til å være jomfru her. Jeg synes helt ærlig nummer 5 har kanskje vært mest troverdig så langt. Biseksuell og kan litt. Vi kan starte med hun. Ja, vet du hva? Skal vi gjøre det? Ja. Høres ut som alle er enige. Ja. Nummer 5, you're free to go. Er du ikke enig, Marius? Det er sikkert for at du vil krangle mer med. Jeg tror hun er blodsterk, ikke jomfru liksom. Ikke i helvete. You're free to go. Da! Det var kanskje ikke så mer pikken da, men vi gjør nok ligge med flere damer nå. Jeg har en liten test til dere, ja. En test? Ja, jeg har en test. Du har forberedt da? Da har jeg en liten test til dere, en Certified Anti-Virgin-test. Jeg er jo åpenbart en jente, og så skal dere gi meg deres beste sjekkereplikk. Og hvis dere er heldige, så kommer det til steg nummer 2 i den testen her da. Så vi kan starte med deg. Ja. Wow! Liker du pizza? Vi har en big one i buksa. Jeg er helt sheriff. Ok da. Ok, den går greit. Du skal få prøve deg. Da skal du løsne BH-en. Skal jeg løsne BH-en? Ja, jeg kan jo gå litt. Hvordan løsner du? Han begynte på framsiden. Ja, men, altså, ok, ja, man velger selv om man vil ta den forfra og showe off med en hånd, eller om du skal, ja. Ta enten forfra eller bakfra, det må si. Ta av BH-en, du. Ta av BH-en? Ok. Vent da, jeg må bare se på denne vakre kvinnen der først. Ja, men, ja, altså, ok, vent da. Jeg må bare se på denne vakre kvinnen der først. Ja, men, ja, altså, ok, vent da. Jeg må bare se på denne vakre kvinnen der først. Ja, men, ja, altså, ok, vent da. Jeg må bare se på denne vakre kvinnen der først. Ja, men, ja, altså, ok, vent da.
Oi, for noen muskler. Ja, du burde få det. Du ligner Bra på til Snorre. Jeg vet. Kan det ikke? Ok, vent da. Han kan det ikke. Noe forskjellige systemer her. Jeg føler nesten vi kan gå på neste. Ja, jeg tror vi kan fortsette. Jeg tror Nei, vi vi kan gå må på jo neste. ta det Ja, igjen. men da kan ikke den neste prøve. Fy faen, det er dritt. Ja, men ikke den neste. Det er på siste. Ok. Ja, vi trenger nesten ikke noe mer info enn det. Nei. Nei, men alle skal gjennom testen. Du vil ikke? Ja, men du må ta testen da. Ok, sjekken, kom hit da, gi meg en sjekkereplikk. Hei. Hei. Er du et romvesen? Det ser ut som du har duttet fra månen. Ok. Jeg ble helt betatt. Ok. Signalene bare... Ja. Hei. Det var hot. One hand, eller? Så jeg bare kjører den der nå, ja. Oi, det gikk fort. Oi, sant! Det gikk fort. Det er greit. Første gangen. Men det er ikke sikkert at alt man for fort. Jeg føler han er minst jomfru her. Nummer 3. Stemmer 3. Ja. Nei, jeg tror ikke han er jomfru. Shit! Du har valgt alt for kjapt. Jeg har ikke stemt. Arenaen her, altså. Ja, Moonwalk tilbake. Bare gå helt casual sånn du vil. Ja, men hvem skal vi sende ut da? Han har da aldri talt BH før. Hvor mange har du pult? Jeg tror du har pult. Ja, han kan ikke, Ok, han kan prate så greit for seg Ok. ikke ha pult når det er 30 år. Det går ikke. Ut med seg. Well done. Hvis du er styrmann av yrke, så er det jo på en måte... Jeg tror du må liksom ha sånn nautisk utdannelse, og jeg tror det er litt krevende. Du må være litt sharp. Ja, det er jo skal du bli lærer også da. Ja, det er jo ikke sånn at de som satt fremmest i klassen har pult, så er de gjør det da. Altså, jeg sier bare, karen har hatt 60 år på seg, og han har gått en litt krevende utdannelse. Da er du... hvor du åpenbart må være litt skarp, da. Jeg har et spørsmål. Har du vært i Thailand? Jeg har ikke vært i London, men vi har sendt forbi der. Jeg føler vi er i en vanskelig situasjon, ass. Dine historier om ligging og sjekkereplikker og BH-avføring. Og alder. Det virker litt optikk, da. Så så vi også deg som er bare rett og slett veldig mystisk. Går for den litt mystiske greia, og det er også en greie mange damer liker. Høy, mørk og mystisk. Vi har en test til her, som kanskje kan egentlig hjelpe oss helt inn i finalen. Vi har en test her, Det går jo på hvor andre dere kan ferdigheter. tegne så detaljert dere klarer underlivet på en dame. Er begge opp for den testen? Jeg er ikke god på å tegne, men sitter i komsten. Bildet er der. Det høres ut som jeg pula 650 stykk, da. Ja. Nei, det høres ut som noe en jomfru tror en som har pult 650 stykker ville sagt. Ja. Ja, det er litt sant, altså. Her har vi et ark til hver av dere, hvor dere skal få så oppgave å tegne underlivet på en frøken. Det skal være stort, ikke sant? Du tenker være... Hæ? Nei, det er real size. Real size. Nei. Ok. Bare så detaljert du klarer. Og hvordan østers er du sitter og tegner, da? Ja, men det er litt som en østers, da. Det er greit. Jeg føler den sitter. Ok, så nå er vi på da nummer 1 og nummer 2. Så er det nummer 1 sin, og Baris, du holder nummer 2 sin. Ja, og det er jo... Altså, ja, her er jo liksom muffen, da. Så er det en navle her, eller er det... Ok. Jæven! Åja, det er navle, ja. Vet du ikke hva? Jeg begynner å gå mer og mer tilbake til den første teorien om at alle er jomfruer. Men det her... Hvis du har klaska før, så tegner du ikke det her, ass. Det går Ja, ikke. men han har jo garantert sett porno. Hva tror dere prosenten jomfru når det er 19 her? 60%. Er du 19? Studerer ikke du da? Ja, rett etter videregående, rett på studiet. Du har dame. Hvor ofte har du ikke sex? Det er flere ganger i uka. Vi hadde sist på lørdag. Hva burde du ha? Stilling? Det er jo doggy det går i, altså. For det er en kjedelig, lite kreativ sexliv, men... Jeg tror på at han har dame. Jeg tror ikke det. Ikke ærlig. Han ligger. Jeg ser ikke... Har du kjøpt en hore noen gang? Som sjømann. Og så har du seilet i 40 år. Ja, så er det 40, ja. Så er det 40. Ja, så er det 4. Ok, vi kan stemme da. Oskar. Feelingen min sier at du er jomfru, men statistikken taler for at du er jomfru. Så jeg velger å sende ut deg. Nei, du må vente, ja, til vi andre har stemt. For min del, så er han som er jomfru. Nummer 1. Så jeg er på at han skal gå. Baris? Jeg tror på at han har dame. Egentlig tror jeg det er ingen av dere, men hvis det er en av dere, så tror jeg det er du som er jomfru. Jeg har jo blitt mindre og mindre overbevist om at du har pult. Og nå tror jeg har mistet tilliten til deg fullstendig. Jeg synes historiene høres litt for ville ut, rett og slett. Og at du sa at du og dama alltid har sex i doggy. Ja, men det er min gutter. Dere begynner i doggy alltid. Det er på grunn av
høyden at det Ja. enklest med doggy. Ok, kanskje det gir mening. Nei, jeg tror fremdeles at det er du som er jomfru. Og du har kjørt. Ja, da kan du gå av. Stygt. Ja, nå... Stygt, han bare sier sånn Ha, got you fuckers! Da har gutta valgt hvem vi tror er jomfru. Nå er det på tide å få fasiten. Nei, jeg er så jævlig spent, jeg. Ja, jeg også. Nei, jeg er så spent, altså. Jeg skjønte! Nei, det gjorde du ikke! Du skjønte ikke! Hæ? Er du jo? Ja, Du har to! Ja, det er bra! Hvorfor rister du på huet? Du har guilt-trippa oss så fælt! Og så er du jo virgin. Det er, ja, strengt tatt. Men det er detaljer her, ok? Det er detaljer. Detaljer. Ok, men kan jeg bare spørre? Ikke tro at jeg ikke er redd for å snakke med damer. Vi er ikke der, altså. Det er ikke noe Discord, og det er chill litt nå, ok? Hvor gammel er du? Og 22. Hvordan føles det å være jomfru? Low-key fucking tragisk, altså. Men nå så må det være mulig for noen som ser på det her. Det er For faen. Av de 300 000 som ser den videoen her, i hvert fall én må Send bite den på. fuckeren. Én må bite på Simen. Jeg skjønner ikke hvorfor ikke du skal få pul. Det er samme spørsmål styreoverværende, men det er ikke noe jeg går daglig rundt, og dette er mitt mål i livet. Liksom, jeg har jo kommet fram, liksom, hva skal jeg si, jeg har jo dratt med skjæringer i senga. Nei, ikke kall de skjæringer. Mange av disse gangene jeg har kommet omtrent helt fram til mål, så er jeg såpass drita at ting bare ikke faktisk gidder å fungere. Så liksom, tingen er her, og dritten er her, men hallo. Ja. Nå må du bare ta det rolig. Tegnelåsen er for stor. Får ikke inn helt og slett. Ja, det gjelder å bare ta det rolig. Men du har ikke dame? Fy faen. For en jævla løgn. Det er balls i Det er play, en ass. løgnhals, ja. Nå er det 300 000 som skal se den videoen her. I hvert fall to damer må bli med gutta hjem. Sant? Simen, du er god for det? Du er klar? Du også? Ta, kjør på. Ta knull dem nå. Knull dem. Ta knull dem. Sett deg på.